Så tar vi inn i deg! Liksom en hummer kryper inn i nytt hummerskall! Han trenger å komme inn i et hus! Han har ikke kropp! Han savner å komme i en kropp så han kan bli gudlik! Der begynner Satan og dæmonen besette ungdommer gjennom pornografi! Metallrock! Satans spiritisme! Satans tilbedelse! Så popper han inn i kroppene til folk for å ødelegge dem! Og så for å bli gudlik! Det er eneste veien for han å bli det! Han sover ikke, han slapper ikke av! Han jobber hele tida for å få folk dæmonbesatt! For å få deg i fangenskap! Det er det han vil. Det er det han satser på. For å knuse dere pornografi, narkotika, alkohol og alt mulig annet skitt. Få deg avhengig! Så lenge ikke du har kontroll på ditt eget liv, da er du avhengig! Og det er veien for Satan! Ødelegge denne nasjonen! De ser ikke lyset, det er ikke noe håp! De har sittet i fangenskap, og Satan fortalte dem, det er ikke håp! Og vi kristne, vi sitter på kirkebenken, og ja, halleluja! What? Gå ut, sa Herren Jesus! Gå ut, og jeg folkeslag til mine disipler! Valis! Gå ut! I Jesu navn! Det er det vi har satt til i denne tida her! Halleluja! Det er så viktig at vi gjør dette her!